Ni. Ni. Ukedager. Ukedager. Mandag. Mandag. Tirsdag. Tirsdag. Onsdag. Onsdag. Torsdag. Torsdag. Fredag. Fredag. Lørdag. Lørdag. Søndag. Søndag. Uka. Uka. Fra mandag til søndag. Fra mandag til søndag. Den første dagen er mandag. Den første dagen er mandag. Den andre dagen er tirsdag. Den andre dagen er tirsdag. Den tredje dagen er onsdag. Den tredje dagen er onsdag. Den fjerde dagen er torsdag. Den fjerde dagen er torsdag. Den femte dagen er fredag. Den femte dagen er fredag. Den sjette dagen er lørdag. Den sjette dagen er lørdag. Den sjuende dagen er søndag. Den sjuende dagen er søndag. Uka har sju dager. Uka har sju dager.